Passasjeren er sikta for drapsforsøk etter trafikkulykken på E18 på Langangsbrua på mandag. Hvorfor det? Det er ting som kommer frem fra de nevnte kameraene som er beslaglagt av politiet på stedet der, og også opplysninger fra vitnene, som gjør at vi nå mener at det er skjellig grunn til å mistenke mannen for drapsforsøk på føreren av bilen. Disse kameraene, hvilke biler sto de i? Det ønsker ikke politiet å kommentere nå. De to involverte i ulykkesbilen, hvem var de? Det er også noe som politiet jobber med nå, som er en viktig del av etterforskningen. Kan du si noe om relasjonen mellom de to? Nei, det kan jeg ikke, for det vet jeg ikke. Så som sagt, det jobber vi med. Hvor er de fra? De er fra Oslo-området, begge to. Og alder? 32 og 33. Kan du si noe om hva disse videoene viser? Nei, det kan vi ikke gjøre nå. Vi har snakket med noen av de vitnene som har vært på stedet. Og det skal ha tatt rundt 5-6 minutter etter at det smalt, hvor passasjeren da har gått ut av bilen og strekket litt på beina. Og ja, sett ut som at det i hvert fall var i ok form. Er dette opplysninger som du kan bekrefte? Jeg ønsker ikke å kommentere noe rundt det. Der hvor vi står i etterforskningen nå. En annen ting er at føreren da, som satt fast i bilen, skal ha vært ganske oppskaket og sint når vitner skal ha tatt med seg passasjeren bort for å prøve roen. Og det gjorde ikke saken noe bedre, han skulle bli enda mer oppskaket. Er det noe du kan bekrefte? Nei, det er også ting som vi eventuelt får komme tilbake til. Hvordan jobber dere videre? Nå jobber vi med å forsøke å få avhør av sikta. Vi jobber med avhør av involverte. Vi jobber videre med tekniske undersøkelser. Vi jobber også med spørsmål som du stilte meg i forhold til relasjonen til de to som sitter i personbilen.